Jeg liker å lese det meste, egentlig. Når jeg var yngre, så var jeg veldig, leste mye skjønnlitteratur, var en av de som leste bøker. Det som preger bokhylla mi er nok at jeg kommer liksom fra en sånn litterær familie hvor mange skriver selv og sånn. Og da blir det, ja, da er det bøker overalt, og da er det liksom en del av det man gjør. Sånn at en del av bokhylla er full av folk jeg kjenner, rett og slett. Og resten er en fin blanding av skjønnlitteratur, gode fortellinger og faglitteratur. Ting jeg synes er bare, jeg elsker å forstå mer av verden. Jeg er glad for at jeg har vendt meg til å være en leser. Ja, det er ingen andre ting som gjør det samme med meg, da. At jeg kan få lov til å dykke inn i en historie og være i, få liksom hvilepuls i det, og det å holde boka og ja, alt hva det er, da. Det er gode stunder.